Hei, og velkommen til en ny episode med julekalenderen. Nå begynner jeg å slite med å finne noe å lage video av. Det er litt fordi at jeg har hatt litt dårlig tid i det siste, og siden jeg jobber kvelder og sånn, så er det litt sånn vanskelig å få til ting. Men jeg har i hvert fall spurt dere om noen spørsmål, så det blir en liten Q&A today. Og det rimte. Q&A today. Ok, så på Instagram så har jeg fått spørsmål. Første spørsmål er: hvor mye tror du julenissen veier om du skulle ha tippet? Jeg vet ikke hvor høy julenissen er. Julenissen er sikkert... jeg vet ikke. Nissen er jo på en måte en oppfunnet person som skal... jeg vet ikke. Som har en slags sånn heltestatus eller noe sånt. Så han er sikkert ganske høy. Så for vidt det passer... med han som skal krype i piper og sånne ting, det vet ikke jeg, men så la oss si han er 1,90 da, og ganske rund, så tipper jeg at julenissen veier 185 kilo, 185,7. Det er mitt tipp for i dag. Ok, neste spørsmål er: drømmegarasje. Drømmegarasje hadde egentlig vært... Jeg har sett litt på det. Et stort bygg som har garasje helt nederst, og så har den resten av huset mitt eller vårt oppå. Sånn at det er en stor enebolig med garasjer helt nederst. Det hadde vært drittøft. Altså gjerne med en trapp så hadde jeg gått opp eller et eller annet sånt, og så skulle jeg hatt en del av verkstedet som ikke var dedikert til lakkering og sånn, men at det var sånn at du kunne liksom enten folde ned vegger eller et eller annet sånt, og som var lett å rengjøre og sånn, som kunne vært til lakkering hvis det skulle trengt det. Også et par løfteboka hadde vært dritfett. Og selvfølgelig bare alt av verktøy og benker og sånn i bakkant hadde vært sykt nice. Det hadde vært gøy å få oppnått det noen gang. Jeg tviler på at det skjer, men det er jo litt sånn hvorvidt det er lov å bygge sånne ting nå til dags. Det er ganske strengt sånne ting med garasjer og hus som henger sammen og sånn, på grunn av brandfare, og i hvert fall hvis du bygger et hus oppå en garasje. Men ja, jeg ville i hvert fall ha hatt 4 porter. Jeg måtte ha hatt 4, i hvert fall. Minimum 4 porter. Ja. Ok, jeg håper jeg har svart på spørsmålet da. Neste spørsmål er du polsk? ja, ser det sånn ut? Nei, jeg er ikke polsk, dessverre, for de som håpte det. Jeg er helt rent norsk. Kan man si det? Nei, man kan ikke si det. Der er jo masse mix opp igjennom i familieblodet vårt også, fra andre land. Men... ikke polsk. Ikke noe polsk som jeg vet om, i hvert fall. Neste spørsmål er: kommer det videoer med... kommer det videoer med etter nyttår Mustangen? Hva skjedde der? Jeg tror det ble litt omrokering på ordene, men jeg tipper på han mener om det kommer videoer av Mustangen etter nyttår. Og det håper jeg virkelig. Jeg håper virkelig at det kommer noen flere videoer med Mustangen. Det har vært litt sånn latskap fra min side egentlig også.
Men også fordi at nå har det vært planlegging av julekalender nesten hele november òg. Og du ser jo det at det henger jo ikke helt på greip enda. Så etter nyttår så håper jeg at vi får opp og gå igjen både motorpodden, og vi får laget flere skruvideoer. Det er jo en del ting som trengs å gjøres med Mustangen. Og hovedsakelig så er det jo bare få den EU-godkjent, som er liksom the big deal. Og det er jo ikke egentlig sånn kjempemye som må gjøres. Bremsene bak henger litt, så vi prøver å finne ut av det. Og så er det jo å rette ut resten av ledningsnettet som jeg har laget til på den, og så få opp et dashboard. Et nytt dashboard som kan fungere som det skal, som viser speedometer og bensin og sånne forskjellige ting. Det er ikke sånne kjempestore krav med Mustangen egentlig, men selvfølgelig det som har vært på bilen fra før, det må jo fungere. Så jeg håper at etter nyttår nå, at jeg får litt bedre tid. Også i april så skal jeg ha permisjon, så da har jeg kanskje litt bedre tid til å planlegge og gjøre noen videoer. Da skal jo fruen ut i jobb, så jeg får kanskje ikke skrudd så mye mens hun er på jobb da. Men jeg tror det skal gå an å få til litt mer ting da. Det blir det nok tid til. Skal vi se. Så var det neste. Planer for bilene er et spørsmål her. Vi kan begynne med Mustangen da, siden vi snakket med den, og det planene for den er egentlig, hvis vi tenker sånn realistisk sett i nærmeste fremtid, så er det å få den EU-godkjent, sånn at det går an å bruke den litt, og så har jeg lyst til å kjøpe et nytt bremsekitt til den fremme, som er skivebremser, sånn at jeg kan få litt bedre bremser på den, for det hadde vært litt deilig, men den bilen der er, de suger, bremsene suger. Så jeg er nødt til å ordne litt med bremsekraftforsterkeren, og så enten må jeg ha ny bremsekraftforsterker også, det hadde kanskje vært det beste, for da vet jeg at den funker. Jeg er litt sånn i tvil om den funker eller ikke. For det er masse vakuum på bilen, masse. Men av en eller annen grunn så virker bremsene veldig harde. Så jeg er litt sånn utviklet på hva som skjer, men jeg har merket også det at selve torpedoveggen, der som bremsekraftforsterkeren er festet, det ser ut som den gir litt sånn etter, så jeg vet du skulle satt på en sånn forsterkningsplate og så bare få skrudd det skikkelig godt fast. Så tror jeg det blir kjempebra, faktisk. Men det er jo tromler på hele bilen da, så det beste hadde jo vært å fått skivebremser. Men det billigste settet, og da snakker vi jo det billigste settet som er kanskje litt sånn kjipt, men som passer til de felgene jeg har da, koster cirka rundt 10.000 for et nytt sett. Det er ikke så veldig ille, men det er 10.000 kroner. Det er penger jeg ikke har for øyeblikket. Så ja. Og så er det jetten. Jetten har jo egentlig en plan om å kjøre et sånn biltema-serie. En serie som jeg planlegger litt et sånt stunt på, og så kjøpe kun deler på biltema, og så prøve å få det beste ut av det med det. Det kan jo hende folk synes det er litt sånn dumt å ta en sånn gammel, litt sjelden bil og bare kjøre på med biltema-ting. Men det skal jo trøstes de med at det er ikke nødvendigvis så veldig dårlig alt. Og dessuten så kan ting gjøres om igjen senere, hvis det er. Men det kule hadde det vært den serien hadde slått an og hadde fått en god del views og kunne tjent litt penger på det. Kanskje biltema også hadde kommet inn og hjulpet til. Så går det alltid sånn, og så gjøre litt mer av andre ting senere, hvis det kommer noen midler inn. Og da snakker vi
ting som du kan kjøpe på Biltema. Og bare prøve å gjøre mest mulig Biltema-ting ut av det. Men allikevel prøve å gjøre det skikkelig. Det er vel de planene jeg har for jetten egentlig. Og så er jo det selvfølgelig de urealistiske planene som kommer til å koste penger. Og ja, når jeg allerede har planer om å bruke så og så mange tusen på Mustangen, så er det liksom, hvor skal du få alle de tusenlappene til jetten til? Det er jo vanskelig. Men der har jo jeg planer om å bytte motor og girkasse. Foreløpig i hvert fall til en 1,8, men kanskje til en GTI også. Hvis jeg bytter til en 1,8, så trenger jeg ikke gjøre noen modifikasjoner med bilen. Da kan jeg sette i 1,8-motoren, og så bare levere den på Vegvesenet, og så får jeg godkjent. Skal jeg ha en GTI, så må jeg begynne med skivebremser bak og sånn. Men ellers er det er ikke så voldsomt mye, så hvis jeg får tak i en 1,8 og en girkasse som er bra, veldig billig, så er ikke det usannsynlig at det kommer til å skje også med jetten, egentlig. Og så er det Passaten da. Der har jo jeg, og det har jeg snakket om flere ganger, det har jo vært planer om å ta folie på den, vinyl. Grønn folie var liksom planen der da, ta dekanikeren farge grønn eller et eller annet sånt. Sånn at den skiller seg litt mer ut. Det er jo planen der. Fremtiden med den ser jo jeg at Vi må i hvert fall ha ett nytt sommerdekk, i hvert fall, kanskje alle fire. Det er 20-tommere, 2-45-30-20, og det er ikke billige dekk. Han trenger også tårnlagret, og så trenger han nok en luftmassemåler og litt sånn forskjellige ting, knask. Så jeg er litt sånn usikker på om jeg får så mye midler til å rappe bil helt enda. Og så er det en god del sånne rust, små rustflekker som jeg har lyst til. Jeg har bare lyst til å ha lakken helt rustfri før jeg tar vinyl på den. Så det er sånn, nå ser du, hvis du ser bilen, så ser du litt nøye, så ser du at det er enkelte steder der lakken er litt mattere svart enn andre. Og det er fordi at jeg har fjernet rustet, og så har jeg bare sprayet over med beskyttende lakk. For planen er da at hele bilen skal rappes, så det spiller ingen rolle hvordan lakken ser ut. Jeg synes det er viktigere at rusten er vekk da, enn at, ja. Så det var bilene. Det var bilene. Jeg har jo en sykkel også, men jeg kommer ikke til å bruke så enormt mye penger på den forløpig, egentlig. Var det et spørsmål til i hvert fall? Det var Hansen. Hva synes du egentlig om han? Veldig internt. Det er sikkert ingen av dere som skjønner det, men det var fra en kompis av meg. Og Hansen synes jeg egentlig veldig godt om. Fantastisk, nydelig type. Han er en drøm og en kjernekar av dimensjoner. Men han får skylden for alt. Og sånn er det bare. Det kan dere bare lære dere der ute. Hansen, han har skyld i alt. Takk for meg for i dag. Da er vi ved veis ende igjen. Vi skal åpne en luke i flakskalenderen vår. Flakskalenderen er det minste tallet som ikke er åpnet nå. Det er 19, altså. 19! 19. desember. Open sesame! Og da fikk vi faktisk samme som sist gang, en bjelle. Og da er vi på totalt, hvor mange bales har vi da? 4 bales. Og da har vi 2 500 og 2 5000. Kanskje vi får 7 bjeller. Tusen takk for at dere så på der ute. Husk å kna på julebjelle til YouTube. Husk å kos med tommelen. Og husk å være snill med nissekonene. God jul for helsikken! Let us go and fill all the little children's hearts with joy.